Hjertelig velkommen til en ny sesong av Kongen befaler. En helt ny gjeng skal løse helt nye oppgaver, nøye klekket ut av meg. Jeg har en idé. Nei, jeg har en idé. Fyll kaffekoppen med kaffe. Men gjør det på en tungvint måte. Wow! Sånn, renner! Tungvint! Kjempetungvint måte å få sånn kopp på det her. Håndhils på Olli med en hatt på hodet. Olli, kom ut da. Bryt en regel, punktum. Kom deg fra start til mål. Å, herregud, så teip. Det var mer drit enn jeg trodde. Her er en til, Olli. Kanskje den beste. Oi, oi, oi. Jeg ikke bryr deg så mye om lyden, Olli. Da chiller han bare her, da. Det funker, det.